Hei, og velkommen til denne vekkens episode av Release Notes. I dagens episode skal vi gå gjennom litt oppdateringer på dokumenter, kost, kontrakt, saker, tilgang, kvalitet, ferdig, plan og BIM. Så på dokumenter så har vi nå lagt til støtte for at den kan ha flere tredjeparter for gjennomsyn. Så om en da har lagt til flere tredjeparter her, så vil det da dukke opp i denne fanen for tredjeparts gjennomsyn. Videre på kost så har vi lagt til under rapporten for kostnadskurve, så har vi nå lagt til et eget felt for bevilgning, som vi kan velge å få opp. Vi har også lagt til en ny kostrapport, som heter kontrakt VBS-status, hvor en da får opp budsjett og prognoser ved ferdigstillelse, påløpte kostnader, originalkontrakt, forpliktet beløp og kontraktprognosen. Inne i stillingsregisteret så har vi nå lagt til et felt for kontonummer, som jeg kan legge til på stillingen. Og kontonummeret vil da også bli oppdatert mot VBS-en når en kopierer fra oppdrag. På kontrakt så har vi lagt til endringslogg inne på kontraktsmengder, eller på målebrev. Så inne på endringslogg så kan en da få opp og spore alle endringene som er blitt gjort i dette målebrevet. Når en eksporterer til PDF, så kan en nå velge om en vil eksportere med vedlegg eller uten vedlegg. Inne på saker så har vi nå lagt til at en kan sende automatiske påminnelser til, eller på saker som er gått over fristen. Så inne på saksprosesser så kan en velge å sette dager til frist her. Så vil det da bli sendt en automatisk påminnelse så lenge den er gått over fristen. Videre på tilgang og når en ber om systemtilgang, så når en sender inn forespørsel, så vil en nå få valget om en vil opprette en ny tilgangsforespørsel, eller om en vil lukke og gå ut av appen. Så om en trykker på å opprette en annen eller ny tilgangsforespørsel, så vil en da få opp samme vindu der en kan legge til en ny. Og inne på tilgangsforespørsler så har vi nå lagt til at man kan legge til aksjoner og kommentarer inne på forespørselen. Så har vi også lagt til en ny app som heter Pollregister, hvor man da kan opprette nye meningsmålinger eller spørreundersøkelser for eksempel. Så hvis vi for eksempel ser på denne, så kan du legge til spørsmål, og man kan velge å ha flere valg. En legger til beskrivelse av meningsmålingen, hvem deltaker som skal være med, forhåndsvisning, og så får du da responsen av hvor mange som har svart frem til nå. Videre på ferdig og inne på Scope Explorer så har vi gjort et par oppdateringer. Vi har lagt til PA og PL tilbake igjen i trestrukturen. Videre så har vi på handover systems, så kan jeg nå velge å toggle handover X versus systems. Det samme kan jeg nå gjøre på scope items, der jeg kan toggle activity types versus completion phases. Og så på Punch så har vi skift A og B, og så undefined. Videre inn på aktiviteter så har vi lagt til to nye felter for relaterte objekter og for system. Så inne på en sjekkliste, og om en legger til property sets inne på sjekklisten her, så vil en da få opp det property-settet som er satt, for eksempel elektro i dette tilfellet her, så vil det da komme opp inne på
inne på aktiviteten, så vil da den properties satt på sjekklista, det vil komme opp. Inne på plan, og når en oppretter en ny plan, så om en da velger Gantt View nå, så vil en da få velge om en vil opprette hovedarbeidsrom med en gang. Så når da en oppretter planen, så vil hovedarbeidsområdet bli automatisk opprettet, og det blir omdirigert til redigeringsmodus. Videre inne på settings inne på en plan, så kan en nå sette flytgrenser for kritisk linje. Så her da, i dette tilfellet, så er det satt 2 dager. Inne i BIM og inne på aktiviteter, så kan en nå opprette en ny aktivitet direkte inne på BIM-modellene. Videre så har vi om en skrur på modus for se gjennom, så kan jeg nå velge objekter her, som jeg da vil se gjennom, selv om det hadde vært bak en vegg, eller så vil jeg da kunne se det gjennom. Så det var det vi hadde for oppdateringer denne veka. Takk for at du så på, så snakkes vi neste veka.